Jeg er klart for en ny video, og nå sitter vi på et fly. Her sitter gjengen. To stykker sitter litt lenger bak da. Så, men for å si det først da, vi skal til Miami. Det blir en hurra meg-tur, ja. Tur heter det. Skal feire. Hva skal vi feire da? Feire en bra sesong, da. Ja. Par OL-gull. Og så skal vi feire noe ny blazer. Ok. Begynne. Tror jeg. Ja. Nei, men da turer vi til Miami, ja, boys. Først New York. Let's go. Touchdown, boys. Endelig. Du har noe sovet som en stein, Emil. Å, jeg sovet dårlig, også. Ja. Noen trener, noen har pause, noen later. Hvis noen trener? Ja! Syy! Oi. Se på det her da. Det er klasse. Dette er skikkelig klasse, faktisk. Det drar hennes. Hva er det nå? Spørsmålet, har du noen gang trent på en sånn her utsikt? Nei. Har du? Nei. Funnet oss en spinningssal her nå. Så nå er styrkeøkta til en Adrian James. Nå starter vi økta. Vi starter med Chris Cross. Ok, sånn. Ja. Ryggen, da. Hallo. Ulrik. Ja, Ole? Ja, det var tungt, ja. Eller på takterrassen, med bassein. Her. Andre VM. Her ser dere bassenget. Her blir det sikkert da sol litt senere i dag. Litt solings her. Skal vi på trening, Formel 1-trening. Skal vi se hvordan det blir. Foreløpig har vi fått fiksa kun billetter til trening, så vi ser om vi kommer oss på selve løpet på søndag da, men det er målet, men dæven så varmt det, 33 grader. Du vet ikke jeg skal kjøre bil. Ja, for faen, det er det altså. Ja, det er brutalt. Er vi ulike der? Ja, det er voldsomt, bare hør her nå, nå kjenner jeg en bil. Styrke, så nå er det løpetur. Det må dra grad i. Ja, det er varmt, ja. Skal få rent godt i dag. Så jeg bare henger på kås. Han er jo i så sinnssykt form. Litt solbrent her, ser dere. Jeg ser jo knallrød ut, da. Salvabla, bomma på takkollapsa. En ny dag, og boys. Her er vi. Nå er det Formel 1 som gjelder. Søndagens regn, eller regn, sier jeg. Vandersy, sier regn. Søndagens race. Det er fett, vi er inne. Ser vi digg. Start på dagen, Eipas! Det er det største pannkaket jeg har sett. Kake, is og... Skal ikke man... Kjører vi noe toast? Det er planen min, og snakker vi, boys. Her har vi fått to... Jeg klarer oss, Eipas. Herre min hatt for en green! Åh, ha, ha, ha!
Det er blød, ja. Velkommen, folkens. Ny dag. Hva skal vi, Ole? Miami Heat mot Philadelphia 76ers. Game 5, Eastern Conference semifinals. Kjør! Kjør, da! Kjør! Few moments later. Boys, havna. Nå har vi mistet to. Det er trist. Det er trist. Jeg glemte å filme, men jeg sovet som en stein. Nå har vi kommet til Oslo. Så vi skal vel egentlig si oss ferdig med turen. Så jeg tror vi bare gjør det kort, det. Peace out. Er dere fornøyd? Ja. Meget bra tur. Ja, og så er vi oss happy her, og så takker vi for videoen her, og så ses vi om når vi ses. Det blir spennende å se. Bye bye. Bye bye.